nok TikTok-show. Vi skal over til Mattips-show. Matip, fryktelig fascinerende fotballspiller. Hva gjorde han siste uke? Jo, fikk ballen rett I trynet, halter seg litt videre, prøver å hente seg inn, halter enda litt mer. Veldig morsomt. Hva fant han på denne uka, må han tro? Jo, denne uka så takler han Mason Mount. Hvordan reaksjonen hans? Jo, den helt hysterisk. Han klikker totalt I vinkel over noe som var et klink-frispark I alles mot. Alle dommeres, alle supporterets. Altså, den klink. Det frispark, Matip. Det ikke vits å hisse seg opp over det. Matip, du trenger en pause. Legg beina høyt, fordi nå det rett og slett fri fra Premier League og landslagspause som på agendaen.